Hjertelig velkommen til Kanal 10 kveld. Og i kveld skal du få en ny episode av serien Lys fra profetordets lampe, som vi gjør sammen med Charles Hansen. Og Charles Hansen, han er reisende forkynner i Ord og Israel, og har vært pastor i flere pinsemenigheter. Og vi har gjort mange herlige, oppbyggelige, inspirerende serier som gir mat til vår ånd. Ja, vi trenger å forkynne ut frelse, sånn at mennesker får ta imot Jesus. Men derifra så trengs det disippelgjøring, det trengs utrustning, og det trengs åndelig føde, åndelig mat. Og det er vi så takknemlige for, at vi kan ha gjort alle disse seriene sammen med Charles Hansen. Lurer du på hvem det er, hvilke serier det er, kan du gå inn på vår webside, kanal10.no, under Play, og faktisk se på navnet Charles Hansen, så ser du en av alle de seriene vi har gjort med han. Nå skal du få episode 3 av da serien som heter Lys fra profetordets lampe, som springer ut fra dette heftet jeg sitter med her. Og er du interessert i å få tak i dette heftet, så kan du gå inn på den websiden du ser nå komme opp på skjermen. Vi i denne serien her kommer til å ta for oss de første kapitlene i dette heftet. Dette er nå da det tredje, og vi skal snakke om et spennende tema og et viktig tema som er så viktig at vi har fokus på i dag, og som vi tror skal gi deg et større håp og en lengsel, og det er bortrykkelsen. Og med det, Charles Hansen, hjertelig velkommen tilbake i studio til oss. Takk for det, ja. Bortrykkelsen, det er noe som setter mange spørsmål i mennesker, og det skal vi jo gå inn i, ta for oss i dag, Charles. Det er vårt salige håp, kort fortalt, og nå skal vi lese en par tekster som handler om dette salige håpet vårt. Mm. Og da, hvis du har Bibelen, ta den fram og vær med oss. Vi skal først lese ifra 1. Tessaloniker, kapittel 4, vers 13 og 18. Men vi vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om dem som er sovnet inn, for at dere ikke skal sørge som de andre, de som ikke har håp. For så sant vi tror at Jesus døde og sto opp, så skal Gud ved Jesus også føre dem som er sovnet inn sammen med ham. For dette sier vi dere med et ord av Herren. Vi som lever og blir tilbake inntil Herren kommer, skal aldeles ikke komme i forveien for dem som er sovnet inn. For Herren selv skal komme ned fra himmelen med et bydende rop, med overengels røst og med Guds basun, og de døde i Kristus skal først stå opp. Deretter skal vi som lever, som er blitt tilbake, sammen med dem rykkes opp i skyer, opp i luften for å møte Herren. Og så skal vi for alltid være sammen med Herren. Trøst da hverandre med disse ordene. Og så leser jeg fra 1. Korinterbrev, kapittel 15, og fra vers 50. Men det sier jeg, brødre, kjøtt og blod kan ikke arve Guds rike, heller ikke skal forgjengelighet arve uforgjengelighet. Se, jeg sier dere et mysterium. Vi skal ikke alle sovne inn, men vi skal alle bli forvandlet, brått, i et øyeblikk, ved den siste basun. For basunen skal lyde, og de døde skal bli reist opp uforgjengelige, og vi skal bli forvandlet. For dette forgjengelige må bli ikledd uforgjengelighet, og dette dødelige må bli ikledd udødelighet. Men når dette forgjengelige er blitt ikledd uforgjengelighet, og dette dødelige er blitt ikledd udødelighet, da blir det ordet oppfylt som står skrevet: Døden er oppslukt til seier. Død, hvor er din brodd? Død, hvor er din seier? Dødens brodd er synden, og syndens kraft er loven. Men Gud være takk, som gir oss seier ved vår Herre Jesus Kristus. Ja, da skal vi gå litt nærmere inn på disse tekstene vi nå har lest. Og Charles, man kan lure på, hvem er disse vi Paulus snakker om, og hvor er det dette skal skje?
Det vi kristne som har tatt vår tilflukt til Jesus Kristus, som har dette håpet som vi leste om både da fra 1. Tessalonikerbrev og fra 1. Korinterbrev. Så det er ikke et sånt allmennreligiøst budskap som gjelder alle mennesker, men det er alle som har tatt imot Jesus som Herre og Frelser. Og kan vi da se i Gamle Testamentet allerede bilder av det som peker fram mot denne bortrykkelsen? Det er jo enkeltpersoner som ble bortrykket i gammel tid. Den første vi møter er jo Enok, som vi leser om i 1. Mosebok. Han vandret med Gud. Det står at han ble far til en sønn, og det virker som om den fødselen førte til at han virkelig overlot livet sitt i Guds hender. Så han vandret med Gud i 365 år, men så ble han plutselig borte, for Gud tok ham til seg. Så det skjedde altså en bortrykkelse med denne Enok. Han gikk ikke dødens vei. Og den andre som heller ikke gikk dødens vei, det var jo profeten Elia. Han går sammen med arvtageren sin Elisha og samtaler, og plutselig så kommer det ildhester og en ildvogn fra himmelen, og det er veldig stormvær, og han tas med opp i stormen til himmelen. Så også Elia forsvant. Og så har vi enda et eksempel i Nytestamentet også. Vi husker evangelisten Philip, som ble ledet til den etiopiske hoffmannen og fikk føre ham til Jesus og døpte ham der ute i ødemarken. Og hoffmannen drar sin vei med glede etter den opplevelsen, men Philip, han blir rykket bort, og plutselig så er han havnet i Ashdod. Og vi ser jo det i dag også, kan vi høre om mennesker som har opplevd dette her og blitt rykket bort i ånden fra et sted til et fysisk annet sted her på denne jorda. Men når det gjelder da selv opprykkelsen eller bortrykkelsen inn i det som er vårt håp, det som vi venter på, alle vi som har tatt imot Jesus Kristus som vår konge og venter på brudgommen, der kan det være en del spørsmål rundt. For skal man være med, altså hvis leser vi Matteus, Jesu ord til Israel, så kan det se ut som om vi skal være med gjennom hele trengselen, og at de ikke har et løfte om å bli rykket bort. Hva er ditt svar til det, Charles? Israel opptar jo veldig mye av skriften, og Israel er et jordisk folk som ble utvalgt av Gud for å utføre en viktig oppgave her på jord. De fikk jordiske løfter, de fikk jo et jordisk land midt på kloden, og så ble de spredt bort ifra dette landet, men så har de fått løfte om å samles tilbake til dette landet og bli gjenopprettet. Og jeg synes spesielt profeten Amos taler veldig sterkt om det. I det siste kapitlet hos Amos så står det at Herren skal reise opp igjen Davids falne hytte. Altså denne storhetstid som de opplevde under kong David, den skal komme tilbake, fordi Davids sønn Jesus Kristus, han skal komme til dem og gjenreise riket for Israel. Og det er jo det vi kaller for tusenårsriket. Men Israel som folk har aldri fått noe løfte om å rykkes bort til himmelen. Det er det menigheten som har fått. Så det er klart at Israel og menigheten har med hverandre å gjøre, men det er ikke det samme. Israel er et jordisk folk, menigheten er et himmelsk folk. Og det er et folk som tas ut i en bestemt tid. Det er den tiden hvor Jesus er i himmelen. Han var jo ikke så lenge på jorden, Jesus. Han var i noen og 30 år, og så dro han sin vei. For han fikk ikke sin vei med sitt jordiske folk. Så kongen deres, han dro på utenlandsreise til himmelen. Og der befinner Jesus seg nå. Og i denne epoken mellom Jesu himmelfart og Jesu gjenkomst, så er Jesus i himmelen.
Men han gjør noe fra himmelen. Han bygger sin menighet. Og det var en hemmelighet som det gamle testamentet ikke hadde talt om. Denne spesielle tid som vi lever i dag. Og det er nådens tid. Og da kaller Gud ut et folk av alle folk. Og dem fører han sammen og gjør det til sin menighet. Men menigheten har fått himmelske løfter. For den har fått et himmelsk kall. Vi som sitter her, vi hørte Jesus kalle på oss, ikke fra jorden, men fra himmelen. Derfor sier Bibelen at vi har fått del i det himmelske kallet. Og da har vi allerede nå fått en himmelsk posisjon. Vi er satt med ham i himmelen. Det sies aldri til Israel som folk. Det sies spesifikt til menigheten. Og så har vi fått et himmelsk håp om å komme inn i den himmel som vi egentlig tilhører. Så det er viktig altså at vi skiller mellom disse tingene, så vi får en klar forståelse av Guds ord. Ja, for det er der ofte misforståelsen kan skje når man snakker om bortrykkelsen. Det er mange spørsmål som kan dukke opp hos mennesker da. Det er mye som skjer på innsiden da. Og det at de faktisk, fordi Jesus sier jo hvordan de skal oppleve antikrist som kommer og alt dette, samtidig som brevene sier noe annet om menigheten. Så her har det svaret du gir her, det er det som er at det er to forskjellige, altså ett løfte til Israel om gjenopprettelse. Og det ser jo vi skje foran våre øyne i dag. De har fått landet tilbake. Herren leder de tilbake, og han gjenoppretter landet og folket. Men så er det da menigheten. Og hvis vi da går og ser videre på menigheten, Charles, hvordan, vil du se, vi har fått en kallelse, en herlighetskallelse fra himmelen. Og du var inne på det i sted, at det er ikke en sånn religiøs betegnelse over alle som har en tro, på en måte. Men hvordan når man denne herligheten som menighet? Ja, vi når den ved å bli hentet hjem. Vi kommer ikke hjem av oss selv. Altså, vi kan jo ikke frelse oss selv. Vi kan ikke helliggjøre oss selv. Vi kan heller ikke herliggjøre oss selv. Så vi passer for herligheten. Vi har fått en forsmak på herligheten. For daglig så styrker han oss med sin herlighetskraft i vårt indre menneske. Men om herligheten er i meg i dag, så er ikke jeg i herligheten i dag. Det har jeg håp om, å komme dit hvor Jesus er. Men da må jeg hentes dit, og han understreket jo det veldig tydelige avskjedstalen sin. Han sier til disse som han var benket sammen med der ved påskemåltidet, at jeg kommer til å gå bort, og jeg kommer til å berede et sted for dere. Og når jeg har gjort i stand det stedet for dere, så kommer jeg igjen. Og så vil jeg ta dere til meg. Dere skal være der hvor jeg er. Og det han sier der i avskjedstalen, det ber han om like etterpå i sin ypperste prestelige bønn. Far, jeg vil, sier han, at der hvor jeg er, der skal også de være som du har gitt meg. Og jeg tror at Jesus en dag får bønnesvar. Faderen kommer til å gi et signal til sin sønn at nå kan du hente denne menighet hjem, denne flokken som har trodd på deg og fulgt deg. Nå kan du hente dem hjem. Men det skal altså skje gjennom en bortrykkelse. Og det talte ikke Jesus om i klartekst. Han sa bare han skulle hente disiplene, men det var Paulus som fikk åpenbart denne hemmeligheten, hvordan det skulle skje. Og det er det han skriver om, både da i 1. Tessalonikerbrev og i 1. Korinterbrev. Ellers så hadde han ikke trengt å si, se, jeg sier dere en hemmelighet. Hvis dette var noe Jesus hadde forkynt tidligere, nei, dette var noe nytt som kom nå fram i lyset. På grunn av korset, ikke sant? På grunn av alt det Jesus gjorde, og at vi fikk den hellige ånd. Og hvis vi går litt mer inn på for eksempel 1. Tessaloniker 4, da, vers 16 og 7, så står det noe om hva som skjer i gravene og på jordens overflate ved bortrykkelsen. Ja,
Vi har jo noe som heter gravplasser. De første kristne kalte sine gravplasser for dormitorium. Og det er et latinsk ord som betyr soveplasser. De så på døden som en søvn. Altså at legemet sover i jordens mull. Det er jo et uttrykk vi møter allerede i Daniels bok, de som sover i jordens mull. Da er det ikke tale om en slags sjelesøvn, men det er snakk om at det fysiske i oss, våre legemer, har det som en søvn. Og det uttrykket brukes fordi det kan vekkes opp. Det kan komme en oppstandelse. Og det er jo det Bibelen understreker veldig tydelig. Det er en oppstandelse, både av rettferdige og urettferdige. Men de skal ikke stå opp samtidig. De rettferdige står opp før de urettferdige. Og det er det som ikke minst skjer da ved bortrykkelsen. De døde i Kristus, de står opp. Og de som er på jordens overflate, som ikke er i gravene, de blir forvandlet. Mm. Og i samlet tropp så rykkes man bort i skyer. Mm. Og da snakkes det om en universal menighet, at det er universalt folk som rykkes opp, som har tatt imot det Jesus gjorde på korset, og fulgt ham. Ja, vanligvis så er vi jo sammen i lokale menigheter. Mm. Noen ganger kan det være på stevner og konferanser, men for første gang i historien vil Guds universale menighet være samlet. Og da trengs det stor plass. Da må vi opp i luften for å møte Herren. Det blir møtestedet mellom Kristus og hans menighet. Ja, Charles, ta si litt mer om dette møtestedet. Kristus, han vil stige ned. Han er opptatt av å hente oss, så han forlater herlighetshimmelen, sitt sete ved Guds høyre hånd, og så stiger han ned til lufthimmelen, og så rykkes vi opp da, både de døde i Kristus og de levende i Kristus. Men vi må understreke sterkt, det er de som er i Kristus, og det er et favoritt uttrykk hos Paulus. Et sånt uttrykk møter vi ikke i Det gamle testamentet, og det viser oss at menigheten har med den nåværende tid å gjøre. Det er den nye skapningen. Han sier jo så tydelig, Paulus, dersom noen er i Kristus, da er han en ny skapning. Det gamle er forbi, og se, alt er blitt nytt. Gud har plassert oss i Kristus. Vi har fått en høy posisjon, vi har fått en helt ny stilling innenfor Gud, og dette folket som har fått denne stillingen vil Jesus gjerne møte. Og det skjer da, og det skjer brått, det skjer plutselig, og det skal vi komme litt nærmere inn på. Ja, det at vi kan være i Kristus, som vi hørte om her, i Kristus er vi denne nye skapningen, og på grunn av at vi er i Kristus, så har vi dette håpet om herligheten. Vi har fått å få herligheten i oss, men om ikke lenge skal vi få lov til å være i herligheten med Jesus. Og alt på grunn av det han gjorde på korset. Hvilket håp vi har i dette korset. Ja, hvilket håp vi har. Et håp som legger denne vissheten ned i oss på grunn av det Jesus gjorde på korset. Der kjøpte han oss som sin brud. Og som du hørte Charles Hansen si, så kongen har gått i forveien og berett et sted for oss. Du og jeg, vi er i den fasen nå hvor vi skal gjøre oss rede på den enkle måten at vi følger etter han, som vi også hørte at det er han som har kalt oss, han har frelst oss, og det er han som helliggjør og herliggjør oss. Vår oppgave er å respondere på dette her. Og det kommer til å ende opp i, triumfens dag, Charles. Ja, troslivet vårt får en kulminasjon, kan vi si. Og det er at vi får se han som vi har trodd på her. Og vi skal da møte ham i luften, som vi understreket tidligere. Og det er jo et sted hvor djevelen har hovedkvarteret nå.
Han er høvdingen over luftens makter, og han liker ikke at vi har fått del i Golgata-seieren, og han skal heller ikke kunne hindre oss i å triumfere den dagen sammen med Jesus. Altså det er brudgommen som møter sin brud til et intimt stevnemøte, et sted mellom himmel og jord. Så Paulus, når han tenker på denne dagen, så sier han, Gud være takk som gir oss seier ved vår Herre Jesus Kristus. Så det å rykkes opp og komme dit hvor vi egentlig hører hjemme, det er en mektig seier. Mm-hmm. Og i Romerne så taler Paulus om en fulltallig menighet. En fulltallig menighet, ja. Ja. Og det samme gjør jo faktisk da Paulus i 1. Korinterbrev. Han sier vi skal alle forvandles. Altså ikke bare noen av oss som tror, men alle sammen. Og vi kan legge merke til, han sier det til de i Korint spesielt. Og de var jo kjødelige kristne. De gikk mye sine egne veier, men de skulle ikke gå glipp av bortrykkelsen for det. Så det å bli hentet hjem til herligheten, det er et håp som gjelder for alle som har Kristus i sitt hjerte. Den som har sønnen, han har livet. Jeg tror det er veldig viktig at vi understreker nettopp det, for noen lurer på, blir jeg med den dagen? Jeg har kanskje ikke levd helt sånn som jeg burde leve. Jeg har vært litt sløv, jeg har ikke innviet meg sånn som jeg burde innvie meg. Men av nåde så skal du få lov til å være med den dagen. Og her har vi et nøkkelvers som kan hjelpe oss. Det er Galaterne 5:5. Der står det at i ånden så venter vi ved tro på det som rettferdigheten gir oss håp om. Så er du rettferdiggjort, så er du reiseklar til opprykket. Ja. Fortell litt mer, Charles, om den forvandlingen som finner sted. Ja, bortrykkelsen innebærer en forvandling av Guds menighet. Vi skal alle forvandles, som vi nevnte. De døde i Kristus, de får oppstandelseslegemer. Og vi som er på jord, vi forløses fra det skrøpelige i oss, det dødelige i oss, og alt blir oppslukt av livet. Og det blir en sånn veldig utfoldelse av Guds kraft, at vi blir lik Kristus. Når han helliggjør oss her, så skjer jo det under at vi begynner å ligne mer på Jesus. Men det kommer altså en dag da vi blir helt lik Kristus. Og da kan vi se ham, ansikt til ansikt. Vi kan ikke det nå, det er for voldsomt. Vi kan se Jesus i drømmer og i syner, men ikke ansikt til ansikt her og nå. Men det skjer i dette møtet oppe i luften. Så det er en viktig side ved bortrykkelsen, det er denne forvandlingen. Og da får altså våre legemer andre egenskaper enn de har i dag. For jordiske legemer passer ikke inn i himmelen. Det er bare himmelske legemer som passer i himmelen, og det er slike legemer vi får. Og da skjønner vi, det må en forvandling til. Mm-hmm. Og som du snakker om der, om den forvandlingen, så er det da altså, legeme det er snakk om også. Fordi ja, vi forvandles jo her nede. Paulus snakker mye om det, som i Romerne 12, at det stiller våre legeme fram som et levende offer, og dette her med Efeseren blir forvandlet i vårt sinn. Men det når vel også i en fullendelse da? Det når i en fullendelse, ja. Vi har jo barnekårets ånd som troende her og nå, men samtidig så lengter vi etter barnekåret vårt, vårt legemes forløsning. Så det er legeme som forløses fullt ut og får del i det som er Golgata-verket, som er en forløsning av hele mennesket. Så det begynner jo med gjenfødelsen som skjer i et nu, i et øyeblikk.
Det fortsetter med helliggjørelsen, som er en livslang prosess, og så ender det i bortrykkelsen, som også skjer i et nu og i et øyeblikk. Og da er vi lik Jesus, like fullkomne som han er fullkommen. Er det da, Charles, vi blir et beredt folk til et beredt sted? Ja, da er vi fullstendig fullendt. Da er vi klare for å innta de evige boliger. Vi skal være i hans fars hus. Han har gått til himmelen for å gjøre i stand et sted for oss. Og skal vi tåle den herligheten som er til stede i de boligene, så må denne forvandlingen skje med oss. Vi ser jo bare det, altså på Johannes, som han sier når han får dette synet på Patmos, når han får se Jesus i sin herlighet, så detter han som død ned, fordi han ikke har nådd den fullendelsen. Ja da, og Paulus understreker det samme når han sier at kjøtt og blod kan ikke arve Guds rike. Altså i den beskaffenhet vi er nå, så kan vi ikke få del i den herligheten. For i den kommende tidsalder så skal altså menigheten ha del i den himmelske fase av tusenårsriket, mens Israel, som blir et frelst folk, de får del i den jordiske fasen av tusenårsriket. Så da vil noen ha herlighetslegemer, og andre har naturlige legemer side om side. Men menigheten er det himmelske folket som skal da herske sammen med Kristus i herlighet. Ja, og det var bra, for der poengterte du litt det vi tok i første del også, Charles, om at Israel har et løfte om et gjenopprettelse, og menigheten har et løfte om bortrykkelsen. Og si litt mer om menigheten som hentes hjem. Ja, vi skal arve noe uforgjengelig, noe uvisnelig, noe som ikke er jordisk, men som er himmelsk. Det skal vi få del i. Og det går som en rød tråd faktisk gjennom hele Bibelen. Allerede i åpningsverset så står det jo at i begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Og da er det jo klart at Gud er både himmelens og jordens Gud. Han har en plan med det der oppe, men også en plan med det her nede. Og den himmelske planen gjennomfører han gjennom menigheten. Den jordiske planen gjennomfører han gjennom Israel. Så det er viktig å se disse store linjene for å forstå hva som kommer. Vi har nå snakket om Jesu Kristi dag, men vi skal også snakke om forløsningens dag, Charles. Og før vi går inn på det, så skal du få en veldig spesiell sang, som heter My Bride. Den synges av Inger Johanne Kippeslund, og litt annerledes måte, for du ser ikke at hun sitter og synger, men den er fylt med masse nydelige bilder som nettopp handler om dette her, om denne, altså den forløsningen vi får når vi får oppleve Jesu Kristi dag, om at kongen, han venter på bruden sin. Spørsmålet er du og jeg villig til å følge etter han, det som han har lagt helt klart ferdig for oss, til at vi skal vandre i ferdiglagte gjerninger. Se på denne videoen og la Herren tale spesielt til deg gjennom den. My bride, my bride, my bride, you are ever with me. In love I have begotten thee. You are engraved in the palms of my hands. Whether you walk or sit or stand, I am always near thee. My love for you never comes to an end. I know that you will understand. Don't look back, forget the past.
receive my love, a love that lasts, and let my truth set you free. You are my bride, and I'm protecting you with holy fire surrounding you. I let my face always shine upon you. I am your bridegroom. I will cover you with blessings, overshower you. I just want you to know my love endures. Put on your armor and stand firm in your fight. Yes, fight your battle in this night. I will give you grace and power, make you strong in this last hour. I will always be your shield and light. Arise, my fair one, and come forth in the dance. I'm giving you another chance. I will lead you in the way. Drink in my spirit, he came to stay, so you should never go astray. I am your bridegroom, I'm protecting you, your counselor, instructing you. I've promised to never, ever leave you. You are my daughter. I will bless you. In my love, I will caress you. I died so you should know my life and seated with me on my throne, called to reign. I gave my blood, my bride to gain. There's no good thing I will withhold from you. Every trial I will bring you through. In Yeshua's name, I gave it all for you. Bow down and worship and seek my kingdom first. I will quench your every thirst. Come to the waters, I will freely give, drinking deeply that you might live. Health and healing is all I will give. You're my beloved bride. I'm the king of the Jews. No, you can go and bring good news. Every bondage and captivity I came to lose. You are so precious, I will give you strength. You'll understand the breadth and length, the height and depth, yes, all my love for you. Arise, my fair one, and come away.
break of day. Hear the trumpet as it sounds, until the day I come in the clouds, my holy Father. Beloved bride, my bride. Vilken fantastisk sang og illustrasjon som var i denne videoen. Og jeg vet ikke hva det gjør med deg, men med meg så skaper det denne lengselen etter å se min brudgom og min konge. Hvilket håp vi har i vente. Og nå tenker jeg at det er han som titulerer oss som min brud. Han som lengter og venter på at vi skal samles hos han. Vi sitter jo og snakker om bortrykkelsen, og vi har pratet om hvem er det som skal rykkes bort, hvor er det det skjer, og så har vi snakket om Jesu Krist i dag. Vi fortsetter litt å snakke om forløsningens dag, men det er en og samme dag. Vi skal mer inn på det, men før vi går dit, Charles, så jeg vil bare høre litt mer, for du snakket om menigheten som hentes hjem. Vi stopper litt grann til ved menigheten, før vi går videre på hva som skjer da på forløsningens dag. Vi skal møte Jesus i luften, men vi skal ikke bli hengende i løse lufta. Han skal ta oss med hjem der vi egentlig hører hjemme. Og jeg synes Paulus understreker det veldig tydelig i Galaterbrevet. Han sier at det Jerusalem som er der oppe, det er vår mor. Han kjente til det Jerusalem som er her nede. Der har den vært mange ganger. Men han sier at det er i trelldom med sine barn. Der er det mye religiøsitet. Men i det himmelske Jerusalem, det er der vi skal hentes en dag. Det er der vi alltid skal få være sammen med Jesus. Han er jo vår eldste bror, og hans far er vår far. Så vi møter far der hjemme, og vi møter mor der hjemme, det himmelske Jerusalem. Vi kommer hjem. Det har vært mye bra mens vi har vært borte, men hjemme er best. Ikke sant? Borte bra, men hjemme best. Og det er vel også det som liksom det står om, at vi føler oss som fremmede her på jorden, for vi er ikke av denne verden, men vi er i denne verden. Ja, ja. Og det opplever vi spesielt da på Jesu Kristi dag, for det blir, som Paulus sier i Efeserbrevet, forløsningens dag. Det er faktisk en nødvendighet at han bortrykker det himmelske folket til himmelen. For jorden, den kommer nemlig til å bli hjemsøkt av Guds vrede. Det står i siste verset i Jesaja 26, at Herren, han går ut fra sin hellige bolig for å hjemsøke dem som bor på jorden for deres misgjerning. Og vi som tilhører menigheten, vi bor ikke her. Vi er på reise her. Vi bor egentlig i himmelen. Derfor må vi hjem dit hvor vi hører hjemme. Og derfor er det viktig at han forfridd oss fra vreden som skal utøses på denne jord. Vi er nå i nådeåret, men etter det lange nådeåret så kommer den korte perioden som heter vredens dag. Og Herren har bestemt seg for å fri oss fra den vrede som kommer. Det står i 1. Tessalonikerne 1:10. Og det uttrykket som brukes der på grunnteksten, det betyr å trekke oss til seg og dra oss til seg. Og det er nettopp det som skjer ved bortrykkelsen. Det er som magneten som kommer ned for å trekke til seg det som har samme innhold som magneten. Altså jernspon trekkes til en magnet, men ikke sagmugg, for det er ulikt stoff. Så det må være det rette stoffet i oss på Jesu Kristi dag. Vi må ha Kristus i hjertet for å kunne se Kristus ansikt til ansikt. Og da sier han videre til tessalonikerne, Gud bestemte oss ikke til vrede,
men til å vinne frelse ved vår Herre Jesus Kristus. Vi er jo frelst, men samtidig så skal vi vinne frelse. Vi skal nå sluttfrelsen. Vi skal nå fullendelsen. Vi skal bli ham fullstendig like. Den gode gjerning han har begynt i oss, den skal fullføres. Og den er først fullført på forløsningens dag. Og Jesus sier det jo selv også, Charles, at våk og be, så dere skal unngå, altså finnes verdige til å unngå det som kommer over jorden. Ja. Så vi har jo Jesu ord på det også. Ja, det er løftet om å unnfly alt dette som skal komme. For det som skal komme over jorden, det gjelder dem som bor på jorden, sier også Jesus. Så han stadfester hva profetene hadde sagt om den saken. Så det er viktig vi ser forskjellen her. Det er noen som bor på jorden, og det er noen som bor i himmelen. Og det er bare jordboerne som hjemsøkes. Men himmelborgerne, de hjemsøkes ikke, de rykkes bort før vreden slippes løs. Og det er jo så bra at du sier det, for det bare bekrefter det som står, at vi er ikke av denne verden, men vi er i denne verden. Vi er som fremmede, for vi har vår bolig. Vi er borgere av et annet rike. Vi er boere, altså himmelske borgere. Men når da menigheten er rykket bort, og det som også du har vært innom nå, og som Jesus også sier, unnfly den vrede som skal komme over jorden, så er det jo en viss person som står frem, Charles. Ja, antikrist. Det er en sterk person som verden roper etter. Den belgiske ministeren Paul Henri Spaak, han sa jo verden trenger en sterk mann, sa han. Enten det er en gud eller en djevel, så la han komme. Og det er jo det som vil skje med antikrist. Det kommer en sånn sterk mann. Men det er verden som roper etter den sterke mannen. Menigheten har et annet rop. Kom, Herre Jesus, kom snart. Så vi venter ikke på antikrist. Han er den lovløse. Han er den rake motsetning til Kristus, som var den lovlydige. Og han kan først stå frem når jordens salt er blitt borte. Og det er Jesu disippelflokk, det. Dere er jordens salt, og dere er verdens lys. Og det understreker det du sa. Vi er i verden, men vi er ikke av denne verden. Vi er saltholdige. Og vi har lyset i oss, det har skjedd noe allerede, og det skal slå ut fullstendig når den høylyse dagen kommer. Og når vi da snakker om antikrist i form av en person, så kan det da være noen som tenker, ja, men er ikke det en ånd, antikristens ånd? Man kan ha litt vanskelig med å skille med at det, er det en åndsmakt, eller er det en person? Kan ikke du bare svare litt på det, Charles? Ja, altså det er jo begge deler, kan vi si. Altså, antikristens ånd er jo virksom allerede, og den ånd baner vei for denne personen antikrist. Vi ser jo at det antikristelige systemet, det legges til rette med all den overvåking som finnes i verden i dag, all den registrering som er på alle mulige områder, så hele systemet ligger til rette for en sånn sterk mann. Men vi venter ikke på han. Vi skal ikke gå rundt og bære dyrets merke. Vi har fått lammets merke. Vi hører Kristus til. Vi eier det salige håpet, Charles. Vi eier det salige håpet, ja. Og det er ikke noe salig håp å vente på antikrist, eller gå gjennom den store trengsel. Nei, vi venter på han fra himmelen, som frir oss fra vreden som kommer. Og da blir vi ikke skremt av det, men vi trøster hverandre med det ordet. Så det at Jesus kommer igjen, det er et gledesfylt budskap for oss. Vi gleder oss til den dagen, og Jesus han gleder seg enda mer etter å hente bruden sin hjem og fremstille brudeskaren sin i himmelen. Ja, Charles, vi eier det salige håpet, og jeg tenker det med forkynnelsen om bortrykkelsen, hva Guds ord sier om det, og vi, som vi leste fra Tessalonikeren også, at det trøst hverandre da med disse ord. Og der kan være mye som gjør, selvfølgelig er det en åndskamp, men det er også mange ting som gjør at man ikke underviser og forkynner så mye om bortrykkelsen. Noen sier at de blir
redde, de blir litt skremt, de blir litt engstelige av å høre om bortrykkelsen i menigheten. Hvorfor tror du det, Charles? Det er jo klart det er et hellig alvor ved det. Det skal vi komme litt nærmere inn på i neste program, når vi snakker om Kristi domstol. Men det at han kommer for å hente sin menighet, det er jo noe veldig gledelig. Da er verket fullført i oss. Da har vi nådd målet, kan vi si, der Herren vil ha oss. Han fremstiller oss i herlighet uten flekk eller rynke eller noe slikt. Da er alt såre vel, kan du si. Og det skulle glede oss hvis vi elsker Jesus. For han elsker jo oss først. Og har vi kommet inn i denne kjærlighetsrelasjonen til brudgommen vår, så er det jo en glede for bruden å møte brudgommen. Det er ikke noe å engste seg for. La ikke hjertet forferdes og bli grepet av angst, sa Jesus. Tro på Gud og tro på meg. Så vi må understreke virkelig dette trøstebudskapet med at Jesus kommer igjen. Åh, det er så bra altså, at dette her, at du sier det, Charles, for det handler nettopp om den kjærlighetsforholdet mellom brud og brudgom, som vi så i den musikkvideoen vi spilte nå med de bildene også. Høysangen er jo full av det, og du ser det er jo, hele bibelhistorien er jo en kjærlighetshistorie mellom Gud og menneskene, og hva han har gjort gjennom Jesus Kristus for at vi skal få det. Så det er vel det å få den forkynnelsen innom denne kjærlighetsrelasjonen også, ja, som trengs å være på plass når vi skal snakke om endetiden, Jesu gjenkomst og bortrykkelsen. Og Guds kjærlighet, den er jo også robust. Den tåler motgang, og den tåler prøvelser. Og det er klart at om ikke vi skal inn i den store trengsel, så er det mange kristne i verden i dag som opplever trengsel. Og det sa jo Jesus, at i verden så har dere trengsel, men vær frimodige, jeg har overvunnet verden. Så den vredestid og trengselstid som vi har løftet om å slippe, det er jo den som kommer med antikrist. For han vil være en forfølger og en ødelegger. Og den perioden skal ikke vi inn i. Nei, vi skal være med Jesus tilbake hit til jord for å gjøre ende på dette antikristelige regime. Veldig bra at du nevner det også, fordi at der kan mange liksom velge å ikke snakke om bortrykkelsen, fordi at man tror at man da skal unnslippe alt, altså at vi, spesielt vi som bor i Vesten, i Norge da, fra etterkrigstida, som ikke vet hva lidelser og trengsler er på den måten, selv om mange kan stå i ting privat personlig, men oppleve det som et folk, som en nasjon, altså, og som kristne, den store forfølgelsen, den tanken om at vi skal bli rykket bort og ikke oppleve noe. Det er ikke det. For du nevnte akkurat det. En kjærlighet som er robust, og som tåler å bli stående midt i trengsler. Og det, Paulus, som skriver disse brevene, de første kristne, de levde jo nettopp i dette her. Ja, altså vi blir ikke slappe, åndelig slappe, av å høre om Jesu gjenkomst. Det gjør oss våkne, og det vekker oss til innvielse, egentlig. Så når Paulus skriver til Titus om at dette er vårt salige håp, så sier han at dette håpet gjør noe med oss her og nå. Vi lærer å fornekte ugudelighet og de verdslige lyster, og leve sedelig og rettferdig og gudfryktig i den nåværende verden. Så det har et oppdragende sikte, dette budskapet om at Jesus kommer igjen. Det har vært en sånn flott time vi har hatt sammen, Charles. Og på dette punktet så har du berørt så mange viktige ting, og jeg tror mange har sittet og hørt, du har sittet og hørt på og kjent det er sånn noe nytt nå. Det har lavet et nytt håp, både til det som venter oss, men det å kunne få denne, komme inn i denne kjærligheten til Jesus, som den robuste, som tåler alt, utholder alt, tror alt og håper alt. Kan jeg be deg om å be for de som sitter og ser på nå, at det som har blitt sådd ned i dem skal bare gro og vokse videre i dem? Far i himmelen, takk for denne stunden vi har fått ha sammen. Takk at du har vært her midt iblant oss.
Takk at du hjelper den enkelte seer til å leve beredt til den store dagen, og til å leve innviet deg i den tid som nå er, så vi kan være med å vinne mennesker for deg, og leve et liv til ditt navns ære. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Amen. Takk skal du ha, Charles Hansen. Da sier vi takk for oss her for i kveld, og så neste gang, som du hørte, når vi er tilbake med et nytt program fra Lys fra profetordets lampe, så er det da Kristi domstol som er tema. Gud velsigne deg.